Om jag skulle väl lyckas göra något problem för... Elisabeth, hei. Kom fra Kongsberg. Hvorfor går du Birken? Nei, altså, det var mannen min som fikk meg med. Vi gikk Holmenkollmarsjen, og så fikk jeg veldig lyst til å prøve å gå fredagsbirken. Har du gått noen ganger før? Syklet eller noe? Første gang. Så jeg spent. Klokka den viser at det formen. 4 minutter til start. For de som du får lykke til. Hvordan står det til nå? Det står veldig bra til. Vi har vel ikke hatt så bra løyper på mange. For klokka begynner altså å gå på grunn av data. Det er gøy, også sosialt. Gå med noen kompiser, og det er noe å trene mot, da. Det er gøy. Hvilken del av løypa tror du blir mest utfordrende? Det blir nok opp mot Kvarstad, opp mot Midtfjell, tror jeg begynner å bli tøft, tenker jeg. Så prøve å samle litt ekstra krefter til den delen, akkurat den delen her. Har du gått før? Første år i år. Skulle egentlig gå i fjor, men da hadde kystsyken. Da fikk jeg ikke gått, så det blir første år i år. Så jeg gleder meg. Det er kaldt, har du kledd på deg godt? Ja, jeg er forberedt, så sats på det beste. Tusen takk! Et par minutter til start. Det er veldig viktig at alle etter hvert når man kommer i gang holder til høyre. Holder til høyre i de høyre.